Leksjon 1. Beklager at jeg er 15 minutter forsinket. Anna, beklager at jeg er 15 minutter forsinket. Noe uventet dukket opp. Ikke noe problem, John. Livet skjer, og forsinkelser er forståelige. Er alt i orden? Ja, alt er bra nå. Jeg beklager at jeg lot deg vente. Det er greit, John. Ikke bekymre deg for det. Er det noe vi trenger å ta opp eller diskutere? Egentlig ikke. Jeg tror vi alle er fanget opp. Er det noe du vil dele eller snakke om? Ingenting spesifikt kommer til tankene for øyeblikket. Jeg er bare glad for at alt er i orden. Takk for forståelsen, Anna. Jeg setter pris på fleksibiliteten din. Du er velkommen, John. Vi har alle øyeblikk når ting ikke går som planlagt. La oss gå videre og fokusere på nåtiden. Leksjon 2. Jeg tror jeg har mistet telefonen min. Anna, jeg ser ikke ut til å finne telefonen min noe sted. Jeg tror jeg har mistet den. Å nei, virkelig? Det er uheldig. Har du sjekket alle de vanlige stedene, som lommene eller rundt huset? Ja, jeg har lett overalt. Jeg gikk til og med tilbake på trinnene mine, men fortsatt ingen tegn til det. Det er frustrerende. Prøvde du å ringe telefonen din eller bruke en sporingsapp for å finne den? Det gjorde jeg, men det er i lydløs modus, så jeg kunne ikke høre det ringe. Og dessverre hadde jeg ikke en sporingsapp installert. Jeg skjønner. Kanskje du kan prøve å kontakte tjenesteleverandøren din for å se om de kan hjelpe til med å spore eller deaktivere telefonen. Det er en god idé. Jeg tar kontakt med dem med en gang og ser om de kan hjelpe meg. Forhåpentligvis kan de gi litt veiledning. I mellomtiden må du sørge for å endre passordene dine og holde øye med mistenkelig aktivitet. Godt poeng. Jeg tar disse forholdsreglene for å beskytte min personlige informasjon. Takk for påminnelsen, Anna. Du er velkommen, John. Å miste en telefon kan være ubeleilig, men husk at det bare er en enhet. Det viktige er å være trygg og sikker. Du har rett, Anna. Det er bare et midlertidig tilbakeslag. Jeg vil fokusere på å være trygg og finne en løsning. Takk for støtten. Leksjon 3. Det har vært et problem med vannforsyningen vår i det siste. Anna, det har vært et problem med vannforsyningen vår i det siste. Vi har opplevd lavt vanntrykk og noen ganger ikke vann i det hele tatt. Å nei, det er upraktisk. Har du rapportert det til vannselskapet eller bygningsledelsen? Ja, jeg har allerede gitt dem beskjed om problemet. De sa at de jobber med å fikse det, men det tar lengre tid enn forventet. Det kan være frustrerende. Har du i mellomtiden noen reserveplaner for vann? Jeg har lagret noen vannflasker for sikkerhets skyld. Det er ikke mye, men det skal hjelpe i nødstilfeller. God tenkning. Det er alltid lurt å ha en reserveforsyning. Har du vurdert andre alternativer som å bruke vann fra nærliggende kilder eller kontakte en vannleveringstjeneste? Jeg har ikke utforsket disse alternativene ennå. Jeg skal se på vannkilder i nærheten og se om en leveringstjeneste er tilgjengelig i vårt område. Det er en god idé. Det er viktig å ha tilgang til rent vann til hverdagens behov. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med søket ditt. Takk, Anna. Jeg setter pris på støtten din. Forhåpentligvis blir vannforsyningsproblemet løst snart.
Du er velkommen, John. Jeg håper det også. Hold deg hydrert og la oss håpe på en rask løsning. Lekse 4. Jeg hørte et rykte om at Elsa er min nye kjæreste. Anna, jeg hørte et rykte om at Elsa er min nye kjæreste. Ville bare avklare at det ikke er sant. Å, virkelig? Det er interessant. Vel, det er bare et rykte, så jeg ville ikke lagt så mye vekt på det. Ja, du har rett. Ryktene kan spre seg raskt, men det gjør dem ikke sanne. Jeg ville bare sørge for at det ikke var noen forvirring. Jeg forstår. Det er alltid bra å oppklare ting og unngå misforståelser. Folk har en tendens til å gjøre antagelser basert på sladder. Absolutt. Jeg verdsetter vennskapet vårt, og jeg vil ikke at noe skal sette det i fare. Takk for forståelsen, Anna. Ikke noe problem, John. Vennskapet vårt er viktig for meg også. Ikke bekymre deg for ryktene. De vil dø til slutt. Takk for at du beroliger meg, Anna. Det betyr mye. La oss fokusere på vennskapet vårt og ignorere sladderen. Leksjon 5. Har du tenkt på å kjøpe nye bøker til barna våre? Anna, har du tenkt på å kjøpe nye bøker til barna våre for det kommende semesteret? Ja, jeg har sett på det. Det er viktig å ha de nødvendige ressursene for studiene. Absolutt. Har du en liste over bøkene de trenger? Jeg vil være sikker på at vi får alt i tide. Ja, jeg har sjekket skolens hjemmeside for den nødvendige boklisten. Jeg kan dele det med deg. Det ville være nyttig. Er det noen spesifikke steder eller nettsteder du anbefaler for å kjøpe bøkene? Jeg har hørt gode ting om nettbokhandlere som tilbyr lærebøker til rabatterte priser. Vi kan også sjekke lokale bokhandlere eller se om skolen har noen anbefalinger. Online bokhandlere høres praktisk ut. Vi kan sammenligne priser og finne de beste tilbudene. La oss sørge for å bestille tidlig for å unngå forsinkelser. Det er et godt poeng. Vi bør bestille dem snart for å sikre at de kommer før semesteret starter. Tror du at vi også bør vurdere å kjøpe tilleggsbøker eller studieguider? Det kan være verdt å vurdere, spesielt hvis de kan gi ekstra støtte og ressurser for studiene. Vi kan sjekke med lærerne deres for eventuelle anbefalinger. Flott idé. La oss nå ut til lærerne deres og se om det er noe tilleggsmateriale de foreslår. Høres ut som en plan. Ved å gjøre det, kan vi sikre at barna våre har alt de trenger for å lykkes akademisk. Absolutt. Investering i utdanning er viktig. Takk for at du tok ledelsen på dette, Anna. Du er velkommen, John. Det er en teaminnsats. Jeg er glad vi er på samme side når det gjelder barnas utdanning. Leksjon 6. Vil du ha noe å drikke? Anna, vil du ha noe å drikke? Jeg er i ferd med å lage meg en kopp kaffe. Sikker. John, kaffe høres bra ut. Jeg tar en kopp også, vær så snill. Flott. Hvordan tar du kaffen din? Sukker, melk eller noe annet? Bare litt melk, vær så snill. Jeg liker den kremaktig, men ikke for sterk. Bemerket. Jeg skal gjøre det akkurat slik du liker det. Foretrekker du et bestemt merke eller smak? Jeg er ikke så kresen.
Uansett hva du har for hånden, det bra med meg. Overrask meg. Ok, jeg skal overraske deg med noe fint. La meg lage kaffen. Trenger du noe annet? Nei, det alt for nå. Takk for tilbudet, John. Jeg setter pris på det. Du velkommen, Anna. Det min glede. Jeg kommer snart tilbake med kaffen. Leksjon 7. Vil du gå med meg på tennis? Anna, vil du bli med meg på tennis? Været flott, og jeg tenkte det ville være morsomt å spille noen runder. Tennis høres ut som en fantastisk idé, John. Jeg har ikke spilt på en stund, men jeg vil gjerne prøve det. Det flott å høre. Vi kan ha en vennskapskamp og nyte litt trening samtidig. Tell meg inn. Skal vi ta med egne rackete, eller har du en ekstra en? Jeg har en ekstra rakke, så ingen bekymringer der. Bare sørg for å ha behagelige klær og ta med en vannflaske. Vil gjøre det. Jeg skal sørge for å kle meg riktig og holde meg hydrert. Når møtes vi? Hva med at vi møtes på tennisbanen klokken 16? Det burde gi oss nok tid til å varme opp. Høres bra ut. Vi sees der klokka 16, la oss ha en morsom og energisk tenniskamp. Absolutt. Jeg gleder meg til det. Vi sees på banen, Anna. Leksjon 8. Jeg har hatt vondt i halsen i det siste. Anna, jeg har hatt vondt i halsen i det siste. Det har plaget meg i noen dager nå. Å nei, det ikke hyggelig. Har du prøvd noen rettsmidler eller tatt noe for det? Jeg har drukket varm te med honning, og det gir litt midlertidig lindring. Men ømheten fortsetter å komme tilbake. Det kan være verdt å oppsøke lege hvis det vedvarer. De kan bestemme årsaken og gi passende behandling. Du har rett. Hvis det ikke blir bedre snart, gjør jeg en avtale for å få det sjekket ut. God idé. I mellomtiden kan du også prøve å gurgle med varmt saltvann for å berolige halsen. Jeg skal prøve det. Takk for forslaget, Anna. Forhåpentligvis hjelper det med å lindre ubehaget. Du velkommen, John. Jeg håper det blir bedre snart. Ta vare på og vil stemmen din så mye som mulig. Takk, Anna. Jeg setter pris på din bekymring og råd. Jeg tar det rolig og gir halsen litt hvile. Leksjon 9. Skal du på jobb i dag? Anna, skal du på jobb i dag? Jeg lurte på om vi kunne samkjøre. Egentlig jobber jeg hjemmefra i dag. Jeg har noen oppgaver som jeg kan fullføre eksternt. Det praktisk. Jeg har også muligheten til å jobbe hjemmefra, men jeg vurderte å gå til kontoret for å skifte natur. Jeg forstår. Noen ganger kan en endring i miljøet være forfriskende, men hvis du foretrekker det, kan vi fortsatt samkjøre andre dager. Det høres ut som en god plan. Vi kan koordinere og samkjøre de dagene vi begge drar på kontoret. Absolutt. Det en fin måte å spare litt pendlingstid og redusere karbonavtrykket vårt. Jeg helt enig. I tillegg det alltid hyggelig å ha litt selskap under pendlingen. Vi kan ta igjen eller høre på musikk sammen. Definitivt.
Samkjøring legger til et sosialt element i pendlingen og kan gjøre det morsommere. La oss planlegge det for fremtiden. Høres bra ut, Anna. Takk for at du vurderte det. Jeg gir deg beskjed når jeg bestemmer meg for å gå på kontoret neste gang. Perfekt. Hold meg oppdatert, så koordinerer vi deretter. Nyt dagen med å jobbe fra kontoret eller hjemme. John. Leksjon 10. Jeg har nettopp kjøpt en ny veske til deg. Anna, gjett hva? Jeg har nettopp kjøpt en ny veske til deg som en overraskelse. Wow, John. Det er så omtenksomt av deg. Jeg er virkelig rørt. Takk skal du ha. Du er velkommen, Anna. Jeg la merke til at den gamle vesken din begynte å vise tegn på slitasje, så jeg trodde det var på tide med en oppgradering. Det er utrolig søtt av deg å legge merke til å ta grep. Jeg setter pris på oppmerksomheten din på detaljer. Jeg er glad du liker gesten. Jeg håper den nye vesken samsvarer med stilen din og tjener deg godt. Jeg er sikker på at det blir perfekt. Du har god smak, og jeg stoler på ditt valg. Jeg gleder meg til å se det. Jeg er spent på at du ser det også. Jeg vet at du vil rocke det med selvtillit og eleganse. Takk igjen, John. Det betyr mye for meg. Du vet alltid hvordan du får meg til å føle meg spesiell. Det er min glede, Anna. Å se deg lykkelig gjør meg lykkelig. Du fortjener det beste. Leksjon 11. Dinosaurer har alltid fascinert meg. Anna, har du noen gang lurt på hvordan det ville være å se en ekte dinosaur? Absolutt, John. Dinosaurer har alltid fascinert meg. Det er utrolig å tenke på disse eldgamle skapningene som streifer rundt jorden. Jeg er enig. Deres størrelse og mangfold er forbløffende. Jeg forestiller meg ofte hvordan det ville være å være vitne til dem i deres naturlige habitater. Det ville være både spennende og ærefryktinngytende. Jeg kan ikke engang forestille meg størrelsen på noen av de større dinosaurene. Og sjansen til å observere deres oppførsel og forstå mer om deres liv ville være en drøm som gikk i oppfyllelse for mange forskere. Definitivt. Det er utrolig hvor mye vi har lært om dinosaurer gjennom paleontologi, men det er fortsatt så mye mer å oppdage. Det er sant. Hver ny fossiloppdagelse øker vår forståelse av disse eldgamle skapningene og hjelper til med å male et klarere bilde av deres verden. Jeg håper fremtidige generasjoner får oppleve en form for dinosaurlignende skapninger, selv om de ikke er akkurat de samme som de fra fortiden. Det ville vært utrolig. Hvem vet hva fremtiden bringer? Kanskje fremskritt innen teknologi kan bringe oss nærmere den muligheten. Det er spennende å tenke på. Inntil da kan vi fortsette å undre oss over dinosaurenes underverk gjennom bøker, museer og filmer. Absolutt. Dinosaurer vil alltid fange fantasien vår og minne oss om det utrolige mangfoldet av liv gjennom jordens historie. Leksjon 12. Jeg elsker maissuppe. Anna, har du noen gang prøvd maissuppe? Jeg lagde noen i går, og det ble veldig deilig. Å, jeg elsker maissuppe. Det er en av favorittene mine. Hvordan klarte du det? Jeg brukte ferske maiskjerner, løk, hvitløk og grønnsaksbuljong som base. Så la jeg til noen urter og krydder for smak. Det høres fantastisk ut. Blandte du suppen for å gjøre den kremaktig, eller lot du den være tykk? Jeg har faktisk laget en kombinasjon.
Jeg blandet det meste av suppen for å gjøre den kremaktig, men jeg reserverte noen maiskjerner for å legge til litt tekstur. Det er en god idé. Jeg liker kontrasten mellom kremete og tykke teksturer. Pyntet du den med noe? Ja, jeg pyntet den med et driss hakkede friske urter og en skvett olivenolje. Det ga et fint snev av friskhet. Det høres ut som en rett av restaurantkvalitet. John, jeg er imponert. Jeg vil gjerne prøve moissuppen din en gang. Takk, Anna. Jeg lager den gjerne for deg. Det er alltid morsommere å dele deilig mat med venner. Det er veldig snilt av deg. Jeg gleder meg til det. Gi meg beskjed når du planlegger å gjøre det igjen. Vil gjøre det, Anna. Jeg skal sørge for å gi deg et varsel. Det blir en maissuppefest. Leksjon 13. Lise i stuen er ute av drift. Anna, har du lagt merke til at lyset i stuen er ute av drift? Det har flimret og ikke slått på ordentlig. Ja, det har jeg også lagt merke til, John. Det begynner å bli ganske ubeleilig. Vi bør få det fikset så snart som mulig. Jeg er enig. Det er viktig å ha en godt opplyst stue, spesielt om kveldene. Jeg ringer en elektriker for å komme og se på det. Det ville vært flott, John. Det er best å overlate det til fagfolkene for å sikre at det er løst trygt og effektivt. Absolutt. Jeg vil ikke risikere elektriske problemer eller ytterligere skade ved å prøve å fikse det selv. Sikkerhet først. Faktisk. I mellomtiden kan vi bruke noen ekstra lamper eller midlertidige belysningsløsninger for å lyse opp rommet. Det er en god idé. Vi kan ta inn noen gulvlamper eller bordlamper for å gi midlertidig belysning til hovedlyset er fast. Det vil gjøre stuen mer funksjonell og komfortabel. Jeg setter pris på din raske handling på dette, John. Ikke noe problem, Anna. Jeg vil at vi skal ha et velfungerende og koselig oppholdsrom. Jeg planlegger elektrikerens besøk med en gang. Takk, John. Din proaktive tilnærming blir satt stor pris på. La oss få det lyset fikset og nyte en godt opplyst stue igjen. Leksjon 14. Har du noen gang tenkt på ditt ideelle pensjonsliv? Anna, har du noen gang tenkt på ditt ideelle pensjonsliv? Hva vil du gjøre når du ikke lenger trenger å jobbe? Absolutt, John. Jeg har en visjon om en fredelig og tilfredsstillende pensjonisttilværelse. En ting jeg vil elske er å reise og utforske forskjellige deler av verden. Det høres fantastisk ut, Anna. Å reise er en fin måte å oppleve nye kulturer på, prøve nye retter og skape varige minner. Definitivt. Jeg ser også for meg å tilbringe kvalitetstid med familie og venner, verne om disse forbindelsene og skape nye. Det er viktig. Å bygge og pleie relasjoner er noe vi ofte ikke har så mye tid til i løpet av arbeidsårene. Nøyaktig. Jeg vil også gjerne forfølge hobbyer og interesser som jeg kanskje ikke har hatt nok tid til før, som å male eller spille et musikkinstrument. Det er fantastisk, Anna. Pensjonering er den perfekte tiden å utforske og hengi seg til de lidenskapene som gir oss glede, oppfyllelse. Og la oss ikke glemme å ta vare på vår helse og velvære. Å delta i regelmessig trening, spise godt og prioritere egenomsorg er viktig. Absolutt.
Å opprettholde god fysisk og mental helse vil tillate oss å nyte og få mest mulig ut av pensjonsårene våre. Enig. John. Til syvende og sist handler mitt ideelle pensjonsliv om å finne en balanse mellom avslapning, utforskning og personlig vekst. Det høres ut som en godt avrundet og tilfredsstillende pensjonsplan, Anna. Jeg håper vi begge får leve ut våre ideelle pensjonister når tiden kommer. Leksjon 15. Jeg la merke til at du fikk et nytt hårklipp. Hei, Anna. Jeg la merke til at du har fått et nytt hårklipp. Det ser bra ut. Takk, John. Ja, jeg bestemte meg for å endre ting litt. Jeg ville ha en kortere still til sommeren. Det passer deg godt. Gikk du til din vanlige frisørsalong? Nei, faktisk prøvde jeg en ny salong denne gangen. Jeg hørte at de hadde en talentfull stylist som spesialiserer seg på trendy kutt. Det er kult. Hadde du noen spesifikk stil i tankene? Jeg viste stylisten et bilde av en bobhårklipp som jeg likte. Vi diskuterte det, og hun kom med noen forslag også. Hyggelig. Hvor lang tid tok det for hele prosessen? Det tok omtrent en time. Stylisten var veldig omhyggelig og tok seg tid til å sørge for at det var helt riktig. Jeg kan fortelle at hun gjorde en fantastisk jobb. Håret ditt ser så elegant og stilig ut. Takk, John. Jeg er veldig fornøyd med hvordan det ble. Det føles lettere og lettere å håndtere også. Jeg kan vurdere å klippe meg selv. Noen anbefalinger for en god salong? Sikker. Jeg kan gi deg navnet på salongen jeg gikk til. De har noen talentfulle stylister, slik at du kan velge den du liker. Det ville vært flott. Jeg sjekker dem ut. Takk for anbefalingen, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er sikker på at du finner en flott stylist der. Gi meg beskjed om hvordan det går. Vil gjøre det. Takk igjen, Anna. Kos deg med det nye hårklippet ditt. Takk, John. Vi sees senere. Leksjon 16. Har du lagt merke til noen nye motetrender i år? Hei, Anna. Har du lagt merke til noen nye motetrender i år? Ja, definitivt. En trend jeg har sett er overdimensjonerte blazere. De ser ut til å være overalt. Å, virkelig. Det høres interessant ut. Jeg har ikke prøvd den stilen før. Hvordan ser de ut? De gir en avslappet og litt maskulin stemning. Du kan koble dem med jeans eller skjørt for et elegant utseende. Det er kult. Noen andre trender som fanger blikket ditt? Ja, bøttehatter har gjort comeback. De er flotte for å legge til et uformelt og lekent preg på et antrekk. Bøttehatter, ikke sant? Jeg husker de fra 90-tallet. Det er interessant hvordan motetrender går tilbake. Absolutt. En annen trend er fargerike tikke joggesko. De legger til en pop av farger og en sporty stemning til ethvert antrekk. Jeg har sett folk som har på seg disse. De skiller seg definitivt ut. Noen trender for formell bruk? Vel, jeg har lagt merke til at fløyelsblazere er ganske populære til formelle anledninger. De gir et snev av luksus og raffinement. Fløyelsblazere høres stilig ut. Jeg kan vurdere å få en til spesielle arrangementer. Takk for tipset,
Anna. Du er velkommen, Jon. Motetrender kan være morsomme å utforske. Noe som har fanget oppmerksomheten din i det siste? Jeg har sett mange slipsfargemønstre på T-skjorter og hettegensere. Det bringer tilbake en retrofølelse og tilfører litt unikhet. Å, jeg elsker tie-dye. Det er en fin måte å legge til litt farge og individualitet i garderoben din. Definitivt. Det har vært en morsom samtale, Anna. Jeg skal holde øye med disse trendene. Samme her, Jon. Mote utvikler seg alltid. Kos deg med å eksperimentere med nye stiler. Lekse 17. Har du lest noen populære tegneserier i det siste? Hei, Anna. Har du lest noen populære tegneserier i det siste? Ja, jeg har blitt hekta på Infinity Gauntlet-serien. Det er en del av Marvel-universet, og det har vært fengslende. Jeg har hørt gode ting om den. Det handler om den kraftige handsken som gir brukeren utrolige evner, ikke sant? Nøyaktig. Thanos, hovedskurken, søker å samle alle Infinity Stones for å få den ultimate kraften. Historien er intens. Høres ut som en spennende lesning. Jeg har vært inne i Watchmen-serien i det siste. Det er en mørk og grusom grafisk roman med komplekse karakterer. Jeg har hørt om Watchmen. Det er kjent for sin dype utforskning av moralske og etiske spørsmål, ikke sant? Ja, det er perfekt. Den dykker inn i kompleksiteten til superhelter og konsekvensene av deres handlinger. Det høres spennende ut. Jeg må sjekke det ut. Har du kommet over noen andre bemerkelsesverdige tegneserier? Vel, Saga. Serien har blitt anbefalt for meg på det sterkeste. Det er en romopera med en blanding av sci-fi og fantasy-elementer. Jeg har hørt mye om Saga også. Det er kjent for sine unike verdensbyggende og engasjerende karakterer. Absolutt. Den står også på min leseliste. Noen andre tegneserier du har hatt glede av? Jeg har fulgt MS Marvel-serien. Det handler om en tenåringsjente som heter Kamala Khan som oppdager at hun har formskiftende krefter. Det høres ut som en morsom og bemyndigende serie. Representasjon i tegneserier er så viktig. Definitivt. Det er forfriskende å se forskjellige karakterer ta søkelyset. Så, noen andre anbefalinger? Batman, The Killing Joke, er en klassiker. Det er en psykologisk thriller som går inn i Jokers opprinnelseshistorie. Jeg har hørt om den. Batman og Joker har alltid så intens dynamikk. Jeg legger den til listen min. Flott. Jeg håper du liker det. Det har vært gøy å diskutere tegneserier med deg, Anna. På samme måte, Jon. Tegneserier har et så rikt historiefortellermedium. God lesing. Leksjon 18. Har du noen gang vært på camping i noen dager? Hei, Anna. Har du noen gang vært på camping i noen dager? Ja, det har jeg. Jeg elsker å tilbringe tid i naturen. Det er en fin måte å slappe av og koble fra det daglige kjas. Det høres fantastisk ut. Jeg har tenkt på å dra på camping i 3 dager. Har du noen tips? Sikker. Lag først en sjekkliste over viktige ting som telt, soveposer, kokeutstyr og mat. God idé.
Hva med plasseringen? Noen anbefalinger for en 3 dagers campingtur? Se etter en campingplass med fasiliteter som toaletter og vannkilder. Det vil gjøre oppholdet ditt mer behagelig, spesielt hvis det er første gang. Det gir mening. Jeg søker etter campingplasser som tilbyr disse fasilitetene. Hvilke aktiviteter kan vi gjøre i løpet av de 3 dagene? Det er mange alternativer. Du kan gå turer, fiske, eller til og med ta en piknik ved et naturskjønt sted. Bare sørg for å sjekke de lokale forskriftene og sikkerhetsretningslinjene. Fotturer høres bra ut. Jeg skal pakke noen behagelige sko og klær til det. Hva med måltider under turen? Planlegg enkle måltider som er enkle å tilberede. Du kan ta med ferdigpakket mat, smørbrød og snacks. Ikke glem å ta med nok vann også. Bemerket. Jeg lager en matplan og pakker deretter. Er det noe annet jeg bør huske på? Husk å ta med insektmiddel, solkrem og et førstehjelpsutstyr. Det er alltid bedre å være forberedt på enhver situasjon. Jeg legger til disse elementene i sjekklisten min. Takk for råd, Anna. Jeg gleder meg til campingturen. Du er velkommen, John. Jeg er sikker på at du vil ha det fantastisk. Nyt dine 3 dager i naturen. Leksjon 19. Jeg knuste et glass vann ved et uhell. Anna, gjett hva som skjedde tidligere. Jeg knuste et glass vann ved et uhell. Å nei, virkelig? Det er uheldig. Er du ok? Ja, jeg har det bra. Heldigvis ble jeg ikke skadet. Men nå har jeg et rot å rydde opp. Jeg kan forestille meg. Glasskår kan være vanskelig. Sørg for å bruke hansker og bruk en kost- og søppelpanne for å rengjøre den forsiktig. Gode råd. Jeg vil være ekstra forsiktig. Det er bare frustrerende fordi jeg gledet meg til å nyte det glasset med vann. Jeg forstår. Ulykker skjer imidlertid. Bare vær forsiktig når du håndterer glass i fremtiden. Definitivt. Jeg skal prøve å være mer oppmerksom. Har du noen tips for å forhindre ulykker som dette? En ting du kan gjøre er å plassere glasset ditt på en stabil overflate, vekk fra kanten. Prøv også å bruke knusesikre eller plastbriller hvis du er bekymret for brudd. Det er en smart idé. Jeg skal huske på det. Takk for tipsene, Anna. Du er velkommen, John. Er det noe annet jeg kan hjelpe med? Nei, det er alt for nå. Jeg rydder opp i rotet og er mer forsiktig neste gang. Høres ut som en plan. Ta vare på og gi meg beskjed hvis du trenger hjelp. Leksjon 20. Jeg har et problem med datamaskinen. Hei, Anna. Jeg har et problem med datamaskinen min. Jeg kan ikke åpne en fil jeg trenger. Å nei, det er frustrerende. Hva slags fil er det? Det er et Word-dokument som jeg har jobbet med i flere dager. Jeg trenger virkelig tilgang til det. Jeg forstår bekymringen din. Har du prøvd noen feilsøkingstrinn ennå? Jeg har ikke prøvd mye ennå. Jeg startet datamaskinen på nytt, men det hjalp ikke. Noen forslag? En ting du kan prøve er å sjekke om du har en sikkerhetskopi av filen.
Noen ganger lagres tidligere versjoner automatisk. Det er en god idé. Jeg sjekker sikkerhetskopimappen med en gang. Forhåpentligvis finner jeg en eldre versjon av filen. Et annet alternativ er å prøve å åpne filen på en annen datamaskin eller bruke en annen programvare som støtter Word-dokumenter. Jeg tenkte ikke på det. Jeg skal prøve det og se om det fungerer. Takk for forslaget, Anna. Du er velkommen, John. Hvis disse trinnene ikke fungerer, kan det være lurt å vurdere å kontakte teknisk støtte for ytterligere hjelp. Det er et godt poeng. Hvis alt annet mislykkes, kontakter jeg dem. Forhåpentligvis kommer det ikke til det. Jeg håper det også. Å miste viktige filer kan være frustrerende. Gi meg beskjed hvis du trenger mer hjelp. Ja da, Anna. Jeg setter pris på rådene dine. Jeg skal holde deg oppdatert om hvordan det går. Leksjon 21. Er det komplisert å søke om et lån? Hei, Anna. Hvordan går dagen din? Hei, John. Det går bra, takk. Hva med deg? Jeg har det bra også. Hei, jeg ville spørre deg om noe. Er det vanskelig å søke om lån? Vel, det kan virke litt overveldende i begynnelsen, men det trenger ikke å være for komplisert. Det avhenger av typen lån og utlåner. Jeg skjønner. Jeg vurderer å søke om et småbedriftslån, og jeg er ikke sikker på hvor jeg skal begynne. Det er en felles bekymring, John. Det første trinnet er å undersøke forskjellige långivere og forstå deres lånekrav. Jeg vil definitivt gjøre litt research og sammenligne alternativene som er tilgjengelige. Er det noen spesifikke dokumenter eller kriterier jeg trenger å utarbeide? Hver utlåner kan ha forskjellige krav, men generelt vil de be om din personlige og økonomiske informasjon, for eksempel resultatregnskap, kreditthistorie og en forretningsplan hvis det er for et forretningslån. Det gir mening. Jeg samler alle nødvendige dokumenter og sørger for at mine økonomiske poster er i orden. Det er en god tilnærming, John. Å være forberedt vil gjøre prosessen jevnere. Det kan også være lurt å vurdere å kontakte utlåner direkte for å stille spesifikke spørsmål du måtte ha. Det er et godt forslag, Anna. Jeg vil nå ut til dem for å avklare tvil og få en bedre forståelse av lånevilkårene. Utmerket. Husk at det er viktig å lese og forstå vilkårene for lånet før du fortsetter. Absolutt. Jeg vil sørge for å gjennomgå vilkårene nøye og be om avklaring om nødvendig. Det er veien å gå, John. Å søke om lån kan være et stort skritt, men med grundig forskning og forberedelse blir det mer håndterbart. Takk for råd, Anna. Jeg føler meg mer trygg nå som jeg har en bedre idé om hva jeg kan forvente. Du er velkommen, John. Jeg er glad jeg kunne hjelpe. Lykke til med lånesøknaden din. Takk, Anna. Jeg setter pris på støtten din. Ha en fantastisk dag. Du også, John. Ta vare på og snakk med deg snart. Farvel for nå, Anna. Farvel, John. Leksjon 22. Hvordan var dagen din på jobb? Hei, Anna. Hvordan var dagen din på jobb? Hei, John. Det var en travel dag, men generelt gikk det bra. Hva med deg?
Det var ganske bra også. Hei, jeg ville spørre, har du tid etter jobb i dag? Egentlig har jeg litt fritid etter jobb. Hva skjer? Jeg lurte på om du vil ta en kopp kaffe eller kanskje gå en tur i parken. Det høres nydelig ut, John. Jeg vil nyte en kopp kaffe og en god samtale. Flott. Det er en koselig kafé i nærheten. Vi kan møtes der etter jobb. Fungerer det for deg? Absolutt. Når skal vi møtes? Hva med klokken 18? Det skal gi oss nok tid til å slappe av og chatte før det blir for sent. Høres perfekt ut, John. Vi sees på kaféen klokka 18. Jeg gleder meg til det. På samme måte, Anna. Det blir hyggelig å slappe av og ta igjen. Jeg ser deg senere. Ser deg senere, John. Ha en flott resten av dagen. Du også, Anna. Vær forsiktig inntil da. Farvel for nå, John. Farvel, Anna. Leksjon 23. Jeg lurte på om du vil gå til kjøpesenteret med meg. Anna, jeg lurte på om du vil dra til kjøpesenteret med meg senere. Vil du dra? Sikker. John, det høres gøy ut. Jeg kunne trenge litt detaljhandelsterapi. Flott. Det er noen butikker jeg vil sjekke ut. Vi kan spise lunsj der også hvis du er klar for det. Det høres ut som en plan, John. Jeg er alltid ute etter litt god mat og blar gjennom butikker. Kjempebra. Skal vi møtes på kjøpesenteret rundt 14? Høres bra ut, John. 14 fungerer for meg. Jeg ser deg der. Perfekt. Jeg gleder meg til det. Vi ses snart, Anna. Ser deg snart, John. Ha det veldig bra til da. Takk, Anna. Ta vare på. Du også, John. Farvel for nå. Farvel, Anna. Leksjon 24. Det er en spesiell rabatt på supermarkedet i dag. Hei, jeg ville fortelle deg at det er en spesiell rabatt på supermarkedet i dag. Å, virkelig? Det er spennende. Hva slags rabatt snakker vi om? Det er et kjøp en få et gratistilbud på forskjellige dagligvarer, inkludert snacks og drikke. Det høres ut som en god ting, John. Jeg kunne fylle på litt snacks for uken. Definitivt. Det er en god mulighet til å spare penger og få favorittgodbitene våre. Tell meg inn, John. Jeg kommer innom supermarkedet etter jobb og drar nytte av rabatten. Kjempebra. Jeg møter deg der. Det blir hyggelig å handle sammen og kanskje oppdage noen nye varer. Høres ut som en plan, John. La oss møtes i supermarkedet rundt 17:30. Fungerer det for deg? Perfekt, Anna. 17:30 er det. Jeg ser deg der. Flott. Ser frem til det. Vi sees snart, John. Ser deg snart, Anna. Ha en fantastisk dag frem til da. Du også, John. Ta vare på.
Farvel for nå, Anna. Farvel, John. Leksjon 25. Har du vært på kjøpesenteret i det siste? Har du vært på kjøpesenteret i det siste, Anna? Ja, jeg dro dit i går. Det var så overfylt. Jeg vet, ikke sant? Det føles som om alle bestemte seg for å shoppe samtidig. Jeg hadde vanskelig for å finne en parkeringsplass, og en gang inne var det vanskelig å bevege seg rundt. Jeg følte det på samme måte. Gangene var fullpakket, og det var lange køer i hver butikk. Jeg måtte vente en stund bare for å prøve på noen klær. Det var ganske frustrerende. Jeg kan forestille meg. Det er vanskelig å nyte shopping når det er så overfylt. Definitivt. Jeg tror jeg skal prøve å gå i løpet av hverdager eller tidlig morgen neste gang. Det er en god idé. Det kan være mindre overfylt og mer fredelig i disse tider. Jeg håper det. Det er mye lettere å bla gjennom og finne det du trenger når det ikke er så mange mennesker rundt. Absolutt. La oss planlegge shoppingturene våre deretter for å unngå folkemengdene i fremtiden. Høres ut som en plan, John. La oss sikte på roligere og mindre hektiske shoppingopplevelser. Enig, Anna. Det blir mye morsommere på den måten. Definitivt. Det skal jeg huske på neste gang jeg skal shoppe. Takk for praten, John. Du er velkommen, Anna. Det var hyggelig å diskutere dette med deg. Ta vare på. Du også, John. Ha en flott dag. Du også, Anna. Farvel. Leksjon 26. Vi må gå til supermarkedet for å kjøpe mer mat. Vi må gå til supermarkedet for å kjøpe mer mat til i morgen. Jeg er enig. Pantryet vårt går tom for viktige gjenstander. Hva syns du vi bør skaffe oss? Noen spesifikke ting i tankene? Vi bør definitivt fylle på frukt, grønnsaker og noen proteinalternativer som kylling eller tofu. God idé. Vi kan også få litt brød, melk og egg til frokost. Ja, og ikke glem å ta litt snacks og drikke mellom måltidene. Riktig. Vi burde ha noen alternativer for snacks. Hva med toalettsaker og rengjøringsmateriell? La oss lage en liste over hva vi trenger, inkludert toalettsaker, rengjøringsutstyr og andre husholdningsartikler. Det er en god plan. Vi kan gå gjennom listen før vi drar til supermarkedet. Og la oss ikke glemme å se etter rabatter eller tilbud i supermarkedets ukentlige flyer. Absolutt. Vi kan spare penger ved å dra nytte av disse tilbudene. Ok, la oss gjøre listen klar og planlegge å gå til supermarkedet senere i dag. Høres ut som en plan, Anna. Vi sørger for at vi er godt utstyrt for i morgen. Flott. Jeg begynner å lage listen med en gang. Vi sees snart. Ser deg snart, Anna. La oss få alt vi trenger. Leksjon 27. Hvor lenge trenger du fortsatt å vente? Hvor lenge trenger du fortsatt å vente? Jeg er ikke sikker. Linjen ser ut til å bevege seg sakte. Ja, det har tatt litt tid. Forhåpentligvis blir det ikke mye lenger.
Jeg håper det også. Jeg har en travel timeplan i dag, og jeg må komme meg snart. Jeg forstår. Å vente kan være frustrerende, spesielt når du har andre ting å gjøre. Nøyaktig, men noen ganger må vi bare være tålmodige og vente på vår tur. Det er sant. Det er en god mulighet til å øve tålmodighet og ta et øyeblikk til å slappe av. Jeg antar at du har rett. Jeg skal prøve å få mest mulig ut av denne tiden og holde meg rolig. Det er ånden. Kanskje du kan bruke denne tiden til å fange opp lesingen din eller lytte til litt musikk. Det er en god idé. Jeg tar ut boken min og nyter noen kapitler mens jeg venter. Høres ut som en plan. Det vil gjøre ventetiden mer utholdelig og produktiv. Definitivt. Takk for forslaget, John. Det er fint å ha noen å snakke med mens du venter også. Du er velkommen, Anna. Jeg er glad jeg kunne hjelpe. Vi kommer oss gjennom denne ventetiden sammen. Ja, det skal vi. Og forhåpentligvis vil det ikke vare mye lenger. Tiden flyr når du er engasjert i noe. Absolutt. Før du vet ordet av det, er det din tur. Heng der inne. Det skal jeg, John. Takk for oppmuntringen. Jeg setter pris på det. Ikke noe problem, Anna. Vi er i dette sammen. La oss få mest mulig ut av det. Enig, John. La oss være positive og tålmodige. Leksjon 28. Er vi nesten der? Er vi nesten der? Jeg tror det. Ifølge GPS er vi bare noen minutter unna. Det er godt å høre. Jeg blir sulten og gleder meg til å nå målet. Meg også. Jeg gleder meg til å prøve maten på den nye restauranten vi har hørt så mye om. Samme her. Jeg har hørt at de har fantastiske anmeldelser og et flott menyutvalg. Det er alltid spennende å prøve nye steder, oppdage nye smaker. Absolutt. Å utforske forskjellige retter er en av mine favorittting å gjøre. Min også. Jeg er glad for at vi alltid er ute etter kulinariske opplevelser sammen. Det er definitivt morsommere å dele disse opplevelsene med noen. Jeg er enig. Det øker gleden og skaper varige minner. Vi er heldige som har hverandre som matpartnere. Definitivt. Her er vi. Drar inn på parkeringsplassen. Vi har kommet. Flott. La oss gå og tilfredsstille smaksløkene våre. Jeg kan ikke vente. Heller ikke meg. La oss gå inn og nyte et fantastisk måltid sammen. Absolutt, Anna. La oss gjøre denne matopplevelsen uforglemmelig. Det er jeg sikker på at det blir, John. La oss gå og unne oss litt deilig mat. La oss gjøre det, Anna. Bon appétit. Leksjon 29. Har du funnet campingområdet? Har du funnet campingplassen? Ja, jeg tror jeg fant det. GPS-koordinatene førte meg til dette stedet. Det er flott. Er det et egnet sted for camping? Det ser lovende ut. Det er omgitt av trær og har en fin åpen plass for å sette opp telt. Utmerket. Er det en nærliggende vannkilde som en elv eller en innsjø?
Ja, jeg så en elv bare en kort spasertur herfra. Det er perfekt for fiske eller svømming. Det er en bonus. Vi kan nyte noen vannaktiviteter mens vi camper. Definitivt. Og det beste er at området virker fredelig og borte fra byens støy. Det var akkurat det vi lette etter, en rolig flukt i naturen. Jeg er glad jeg snublet over denne campingplassen. Det virker som om det blir en flott opplevelse. Det gjør det sikkert. Vi kan vandre, steke marshmallows over et bål, og bare slappe av. Jeg gleder meg til å koble fra den travle verden og fordype meg i naturen. Heller ikke meg. Det vil være forfriskende å ta en pause og nyte enkelheten i friluftsliv. Jeg er enig, John. La oss begynne å sette opp leir og få mest mulig ut av denne vakre beliggenheten. Høres ut som en plan, Anna. La oss nyte campingeventyret vårt til det fulle. Absolutt. John, la oss skape uforglemmelige minner i denne rolige omgivelsen. Jeg gleder meg til det, Anna. La oss komme i gang og omfavne campingånden. Leksjon 30. Hvor mye koster den nye vesken din? Hvor mye koster den nye vesken din? Den var på salg, så jeg fikk den til en god pris. Det er kjempebra. Hvor mye betalte du for det? Jeg betalte $50 for det. Det var opprinnelig $100, så jeg fikk 50% rabatt. Det er en fantastisk avtale. Du sparte ganske mye penger. Ja, jeg var veldig fornøyd med prisen. I tillegg elsker jeg design og kvalitet. Det ser bra ut på deg. Du har gjort et smart kjøp. Takk, John. Jeg er glad du synes det også. Definitivt. Det er alltid hyggelig å finne gode kupp og få valuta for pengene våre. Jeg er enig. Det er viktig å være oppmerksom på utgiftene våre og ta kloke valg. Absolutt. Det handler om å finne en balanse mellom kvalitet og rimelig pris. Godt sagt, John. Jeg er veldig fornøyd med den nye vesken min. Det var verdt prisen. Jeg er glad for å høre det, Anna. Kos deg med å bruke den. Takk, John. Det vil jeg definitivt gjøre. Det er et av favorittilbehøret mitt nå. Jeg kan se hvorfor. Det passer deg perfekt.